Jeg tror du må ha litt fartrem, det er lettere da. Du måtte komme og støtte den. Ta løperen i gang. Men Remi, ta snudet så du har fronten pekende forover. Kanskje noe å si det også, ja. Ja, det er derfor ikke du får det til, skjønner du. Ja. Så må du løpe den i gang også. Hallo Remi. Hvis du også tar beilen, så kan du henge etter. Så må du vrikke, Remi. Nei, kom igjen nå.